love you because you love Norwegian country. Han var countrysanger og fikk fansen til å gå amok. Han var lastebilsjåfør, og begge hadde mye fritid, så sammen bestemte de seg for å bekjempe kriminalitet. Tom Mathisen som Bjøro Haaland, og Herodes Falsk som Sputnik, i vår nye actionserie Musikkpolitiet. Starring Per Ståle Lønning som den kjempeharde politisjefen. I love Norwegian country and the sound of your guitar. De hadde begge sine helt unike kampteknikker. Bjøro hadde stemmen. Og Sputnik visste hvordan han skulle få enhver forbryter til å tilstå. Hvordan vil du like å høre på den i 24 timer i et strekk? Eller kanskje du foretrekker en dobbelt CD med Bjøro? Jeg tilstår! Jeg tilstår! Nå får dere to faen meg høre her! Du, Bjøro, se og skaff deg en ny hatt, en som er liten nok til at du kommer inn gjennom døra for fucket kjeltringer. Og du, Sputnik, skaff deg bukser som går langt nok opp i livet, så jeg slipper å se rumpesprekken din hver gang du forlater kontoret! En serie fylt av grusomme banditter og et enda verre manus. Se de fantastiske dansenummerne. Eller kanskje ikke. Møt Norges nye kriminalhelter her i TV3. Etter en episode vil du være i tvil om hvem som er Norges nye seriemester. Musikkpolitiet.